Det er glansen nummer 1 fra venstre, nemlig Martin. Og jeg til inn i klaren, Martin. Det er optimistisk å bli nå, det har gått fremover. Ja, endelig. Ja, det er det at folk tar til fornuft. Hva tror du er grunnen til at første folk tar til fornuft nå? Det er vel antagelig fordi venstresiden har hatt mulighet til å snakke om alt det de skal gjennomføre. Og da kan det hende at flere får litt kalde føtter i forhold til å velge rød-grønt. Hva tenker du på spesielle saker da, som kan skremme deg vekk? Det var nok at SV kjørte på dette med gratis mat til skolebarna, som er en sånn liten pantsak. Altså, det er mye vi kan bruke pengene i Norge på for det. Og det beste var jo når de barna ikke engang likte maten. Det kunne vi også sa på forhånd, det kom egentlig til sjef. Da skjønte man litt om dette lover ikke bra for regjeringskontorene. Men Venstre har jo fått et tilsigende, og mange snakker om taktstemmer. Men er det noe mer, tror du, som Venstre har gjort det sitt, som gjør at de virkelig knaller til? Det er vanskelig å si, egentlig. Jeg synes vi har satt det samme i hele valgkampen, ja. Så det er vanskelig å si om det er noe spesielt vi har gjort nå. Jeg tror mer at det handler om hvordan andre har reagert, enn hva vi har gjort. Mm. Hva vil du si til de folkene som fortsatt ikke har bestemt seg nå, sånn skikkelig i innspurten? Nei, nå er det bare å følge hjertet og så stemme Venstre på mandag.